Det viktigste tiltaket ved skjøtting av kantsoner er å slå vegetasjonen. Tidspunktet for slåing avhenger av flere faktorer, men det er uansett det viktigste tiltaket man gjør. Når kantsonene er så store at arbeidet ikke er overkommelig med ryddesag eller andre manuelle metoder, kan riktig skjøtting bli en utfordring. Med penger bevilget fra Sparebankstiftelsen har La Humlas Huse blant annet gjort innkjøp av beitepusseren som vi skal snakke om her. Bakgrunnen for at vi gjerne ville få investere i det var behovet for å kunne gjøre jobben på en rasjonell, grei måte. Valget falt da på en dunpusser, norsk produsert. I utgangspunktet er en beitepusser et veldig grovt redskap. Hvis det skal brukes i skjøtting av kantsoner med det formål å bedre vilkårene for pollinatorer, er visse egenskaper nødvendig. Vi er jo veldig opptatt at vi må ha en litt høyere stubb, sånn at vi på en måte ikke kjører i bakken og ikke tar for mye av planta. Dette er viktig for å skåne de små blomstrende artene som ikke får lys til å vokse på grunn av de større krattvekstene som overtar når kantsonen ikke skjøttes. Målet vårt er å legge kantsonene mest mulig til rette for et stort mangfold. I utgangspunktet kan du slå rett bak traktoren til beiter, pussing av beiter og sånt nå. Du kan også ta veikanter som ligger på skrå eller flatt, eller også litt i høyden. Så her er du på en måte han er veldig fleksibel. Denne fleksibiliteten er viktig, fordi mange av de gode kantsonene som er igjen i jordbrukslandskapet er skrålent i terrenget. Korrekt skjøtting er viktig for å få ønsket resultat i kantsonene. Og vi vet hvordan man skjøtter den best med slått og la høyet tørke noen dager før man raker ut og sånn. Men det er ganske tidskrevende å skjøtte på optimal måte. Hvis grønnmassen blir liggende i hever, er det et hinder for floraen vi er interessert i å fremelske. Beitepusseren fra Dun som vi bruker i prosjektet har horisontale hammerkniver på undersiden som gir en jevnere, nøyaktig kutting, og dermed sprer grønnmassen tynt og jevnt. Skjøtting på denne måten er ikke optimalt, og det er derfor La Humlas Huse gjør disse forsøkene med beitepusser, for å finne ut om det gir et tilstrekkelig godt nok resultat. Dette håper vi å få svar på i årene som kommer. Det vi håper på er jo at vi skal finne en metodikk som er tilstrekkelig tidsbesparende for at flere bønder skal ha lyst til å gjøre tiltak. For på den måten så vil vi kunne få et nettverk i landskapet av kantsoner. Det er jo lett å undervurdere betydningen av areal. De enkle rause forholdene, det mener jeg var største fordelen før i tida. En av de store fordelene i hvert fall var jo rausheten i landskapet, at det var så mye habitat som var egnet. Så det har alltid vært naturlig å dø ut lokalt, på grunn av ugunstig vær, parasitter, sykdom, eller noe som mennesker gjorde. De for eksempel slo eller beita hardt et lite område da. Men det som er problemet i moderne tid, at ofte hvis en art dør ut lokalt, så er det så fryktelig langt til neste sted den kan komme tilbake fra. Så hvis vi skal redde så mye som mulig, så må vi få sving på mange kantsoner. Pluss at vi må få sving på flere gamle slåttemarker og naturbeitemarker. Så mye egnet habitat som mulig. Ellers vil de artene som ligger dårlig i stand nå, dø ut. Hvis det blir veldig mye manuelt arbeid, så vil veldig kanskje få ha tid til å engasjere seg. Men får vi gode tekniske, mekaniske løsninger, så vil dette helt klart være ikke veldig stor bøyg for veldig mange. Så det